Har du ikke lyst til å være med meg hjem i dag? Hugo til Karianne glitra. Så kan dere få hilse på Dinosaurus. Dinosaurus? Hvem er det? Spurte Tine. Jo, levende. Ja visst, lo Karianne. Kom, så skal dere få se. Men hent de andre først. Det finnes ikke dinosaurer lenger, slo Ahmed fast. Kanskje Karianne har skjelettet av en, mente Thomas. Hun sa dinosaurus. Hun sa at det var noe levende. Tine så alvorlig på de andre. Tenk om dyret er et barn, sa Thomas. Hold opp, jeg får mareritt av sånt, ropte Ahmed.